Ее тело поместили ампулу с ядом, которая просто лопнет. Она здесь ни при чем. Ни при чем. Ваша любовница является причиной ваших неприятностей. Penger som russiske oligarker har stjålet fra det norske folk. Vet vi hvem som står bak kampanjen? Det kan hende at det best om du ikke stiller det spørsmålet. Fortalte Grete deg at hun alvorlig syk? Jeg hadde håpet at du ville gi tilbake formen til fellesskapet. Hvorfor skulle jeg det? For din første som frivillig står frem vil bli møtt med sympati. Gjerningsmannen heter Oddbjørn Haugen. Han har vært aktiv i en digital hatkampanje som heter #merkdem. Harald Wold en politiker som klarer å sette ord på det sinnet veldig mange opplever, og han har ett tydelig budskap: russerne har skylda for det her. Og det grunnen til at han fosser frem på meningsmålingene, og akkurat nå leder av landets største parti. Men så sier aksjonsgruppa Merk dem at russerne også har skylda. Ja, men de en terrororganisasjon, så vi skal være litt forsiktige med å sammenligne dem med et politisk parti. Mer enn 50 russere nå syremerket. Bidrar ikke Harald Wold til å legitimere den type umenneskelige aksjoner? Jo, det kan du si, og han har heller ikke tatt tydelig avstand fra Jesper, Merk dem. Marie Elvestad her. Samtidig så kommuniserer han Jeg ser det. absolutt ikke har noen Det er fint, det. ting med den gruppa å gjøre. Ja, hvordan går det med dere? Jo, det gikk fint helt til dere sparket bemanningsbyrået vårt. Ja, altså de var jo en av de største profitørene, så det måtte vi jo. Er ikke vannkraftverket viktigere enn det? Absolutt. Vi har ikke tid eller ressurser til å holde på sånn her. Det har gått 3 uker siden du sparket Stellux, og vi har ikke fått noe nytt bemanningsbyrå. Nå er det jo ikke statsministerens kontor som er direkte... Jeg bare trodde at vi hadde inngått et samarbeid. At vi var enige om at klima er mye viktigere enn dette tullete politiske spillet som du driver på med nå. Vet du hva, jeg skal personlig snakke med Industridepartementet. Ler du av meg? Nei, unnskyld. Nei, virkelig ikke. Det er bare veldig sjelden at folk sitter sånn og snakker til meg på den måten her. Det var veldig befriende. Mona sier at jeg vil snakke med industriministeren om 10 minutter. Ja. Sånn. Så ordner vi dere et nytt bemanningsbyrå. Fint. Noe mer jeg kan gjøre for dere? Du kan jo begynne prosessen med å demontere alle olje- og gassanleggene på norsk sokkel. Nå mens du har sjansen. Og så sier du, ja, det skal jeg utrede en plan for. Ja, det kan jeg utrede en plan for. Takk. Once you were a sea folk and you sailed upon the sea. Crossed a roaring ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I want to see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bow to the bottom and behold the motherland of black and cold. Артём, смотри сюда. Смотри на нас. Смотри, привет, Артём. Смотри на нас. Артём. Что вы делаете? Neste gang markerer vi det. Что происходит? Du vet hva det betyr? Я фильмал dere. Что film du? Vis meg alle russevennene dine. Har du vist dette til politiet? De henla saken fordi de ikke hadde ressurser nok til å følge opp sånne saker. Jeg er en formann for en fagforbund som organiserer de andre russere. Det er derfor de henla, fordi jeg hjelper russere i Norge. Jeg kan godt snakke med politiet. Ikke gjør det. Ikke gjør det. Hvis du gjør det, da setter de oss på en merknedliste. Nei. Altså, de som driver med syremerking, det er jo ekstremister. Det er ingenting med politiet å gjøre. Kompisen min, han gikk til politiet og klagde på henleggelsen. Han ble syremerket.
Politiet, de samarbeider med terroristene. Артем, ты при гостях. Иди сюда, Артем. Иди сюда, мальчик мой. Hei. Kan du bruke den videoen for å søke asyl til en annen europeisk land? Ja, altså, det kan jeg jo, men hvis du reiser, som formann reiser bort, så vil jo andre russere miste håp. Har du tenkt på det? Jeg tenker på mine nærmeste. Vi tør ikke gå ut av huset engang. De bare... Vi er redde, skjønner du? Ja, men jeg skal hjelpe dere med å søke asyl. Altså, det vil ta litt tid, så i mellomtiden vil dere trenge politibeskyttelse. Ok. Hvorfor henlegger politiet en sak hvor gjerningsmannen er så lett å identifisere? Politiet hevder det skyldes ressursmangel, men hva tror du? Jeg konstaterer bare at den siste russiske statsborger som klagde på en henleggelse er nå syremerket. Det har gjort mange russere redde. Er du redd? Din mann, Hans Martin Djupvik, er jo også på merknamlista. Nei, men vi kan jo ikke gi det for de som vil skremme oss. Synes du ligner på deg? Jeg er på deg. På meg? Hei. Ser du hvem det ligner på? Nei. Det er tremenningen din. Min? Faven, bor i Washington DC. Driver et regnskapsfirma. Driver du med sånn slektsforskning? Er du abstinenser etter jobben, eller? Slekta mi er jo så kjedelig. Du, har du gjort leksene dine? Nei, det har du ikke, nei. Kom igjen. Det er noe jeg må vise. Visste du om dette? Jeg har bare glemt å ta med lista til slutt av jobben. Jeg er Grete Sundby. Jeg er mammaen til han som sønnen din angrep med syre. Jeg så Oddbjørn si på TV-en at faren hans var frihetskjemper, og at han ble drept av russerne. Har du kommet for å spørre om faren hans? Jeg prøver bare å forstå hvorfor han gjorde det. Det er det bare Oddbjørn som vet. Ja, men han nekter å snakke med meg, så jeg hadde håpet at kanskje du kunne overbevise ham. Du synes jeg skylder deg det? Nei. Nei, jeg mener ikke at du kan lastes for noe av det han gjorde. Og det at Fridtjof ble skadet, det handler først og fremst om meg. Ja, det var jeg som overtalte ham til å komme hjem. Så jeg beklager, jeg skulle ikke ha kommet hit. Mannen min døde av kols. Ja, men Oddbjørn sa jo at det var russerne som drepte ham. Han var ikke noe helt. Det var Oddbjørn som kjempet for fritt Norge. Men hvorfor løy han? Han gjør bare det han blir bedt om. Oljearbeideren ble lovet å få tilbake jobbene etter okkupasjonen. Men det får dere aldri så lenge Jesper Berg fortsetter som statsminister. Nei, men dette stemmer jo ikke. Mange av disse arbeiderne er jo nå sysselsatt i pumpekraftverket på Stormnes. Jeg vet og forstår veldig godt at dere er sinte. Veldig sinte, det forstår jeg veldig godt. For det er dere som har gjort oss til verdens rikeste land. Og nå blir dere oversett og blir glemt av Jesper Berg. Harald, det er du som gjør folk sinte.
gjør dem sinte og veldig farlige. Dette er Oddbjørn Haugen, den første mannen som syremerket en forsvarsløs Makten har ingenting i den debatten å gjøre. Dessverre så har det det. Aldri gi opp kampen, Oddbjørn. Hilsen Harald Wold. Ja, det er faktisk under min verdighet å kommentere. Det burde være under din nå. Уверена, что справишься? Я бы ни за что это не пропустила бы. We established Love Without Limits in order to fight prejudice and injustice against gay people all over Europe. In Russia, many gay parents are afraid to send their children to public schools because teachers ask a lot of questions about family. Yes, and the families live in constant fear to be exposed. And that's why we chose to stay in Norway, where we can bring our family openly, without fear, or without being forced to lie, and without being forced to hide our love, because love is never a crime. I'm so glad you accepted my invitation, Mr. Kalnitis. Oh, that's my pleasure, Miss Sidorova. Do you mind if we'll speak Russian, please? Because my English is not so good. Ну, конечно. Меня просто восхищает, как вы бросаете вызов российскому режиму. Ну, как и ваша партия, господин Кальнетис. Именно поэтому вам здесь так рады в Литве. И не только в гей-сообществе. У меня есть к вам одно предложение, мисс Сидорова. Let's take a picture, both of you. Come here. Let's with us. Давайте прогуляемся. Я здесь для того, чтобы попросить о вашей поддержке на предстоящих выборах, госпожа Сидорова. А вы уверены? Вы же должны думать, как вас воспринимают в обществе. Я прошу вас, госпожа Сидорова, не думайте плохо о том, что только что произошло. Не поймите этого неправильно. Лично у меня предрассудков нет. Но я понимаю, это очень консервативная страна. Да, большинство наших избирателей не осуждают гомосексуализм, а транссексуалов тем более. И моя партия никогда бы не победила, если бы я откровенно поддерживал их. Я абсолютно вас понимаю, господин Кальнетис. Я прошу вас, госпожа Сидорова, просто Тавас. Да, я знаю, я посмотрела, очень красивое имя. Значит, Павлин, да? Да, да. Я понимаю, почему вы скрываете свою сексуальную ориентацию. Я? Нет, я обычный. Я женат на женщине. Вот посмотрите, это вы выходите из квартиры очень молодого человека, а это вы в квартире этого человека. Вы не похожи на обычного семьянина. С вами все хорошо, господин Тарвас? Что? А почему вы мне все это показываете? Что хотите, денег? Нет. Я просто хочу, чтобы вы взяли трубку, когда я в следующий раз вам позвоню. Да, ну это естественно, это конечно, и я был бы вам очень признателен, если бы вы стерли эти снимки. Это не имеет никакого значения, потому что я получила их от своего товарища из ФСБ. Но я с удовольствием поддержу вашу партию на выборах.
Ha det. Ja, Fridtjof stiller til TV-opptaket. Det er jo veldig flott, da. Og han har snakket med flere ofre også. Du vil sette veldig pris på at du gjør dette her, Jesper. Det er fint. Ja, jeg må bare si det en gang til. Jeg synes ikke du skal vektlegge merke dem i valgkampen. Da skaper du forvirring om hvor du står i forhold til profitører. Ja, altså, det er jo ikke noe tvil om at statsministeren i landet skal ta avstand fra de handlingene der. Ja, men det kan fungere som en oppmuntring til aksjonistene. Og da gir du Vold mer plass i media. Ja, men syremerkingen forsvinner ikke selv om vi ignorerer det. Dere hadde en strategi på dette, dere? Ja, vi får Njord til å plante et virus på nettsidene til Merkdem som angriper brukerne og avslører hvem de er offentlig. Du, unnskyld meg. Dere sitter på statsministerens kontor. Kjører du i min bil? Ja, takk. Takk for møtet, vi ses i morgen. Det var det? Yes. Er du der fortsatt? Ja. Ja, det er jo helt fantastisk her. Ja, det er bare å gå inn, det er aldri låst der. Ja, nei, blir ikke det litt rart når du ikke er der? Nei, tvert imot, det er veldig hyggelig det. Men du, jeg ringte egentlig for å høre hvordan det går med utredningen. Om nedbyggingen av olje- og gassinstallasjonene? Ja. Nei, det går egentlig veldig bra. Faktisk snakket vi om å få noen innspill fra dere. Ja. Kanskje jeg rett og slett skulle komme på et nytt besøk, jeg? Ja, selvfølgelig. Det må du jo bare gjøre. Når som helst. Vet du hva? Da sier vi det. Flott. Hver dag, hele livet sitt, har Ella på 6 år sett opp i ansiktet til pappaen sin. Og der har hun funnet trygghet, og der har hun funnet varme. Hver dag, hele livet. Inntil den dagen noen bestemte seg for å syremerke faren hennes. Avgjørelsen om å ødelegge ansiktet til Fridtjof ble tatt samme dag som han betalte tilbake til oss andre det han skyldte, de pengene han hadde tjent under okkupasjonen. Hvorfor sa du at han var syk? Et veldig godt spørsmål, Fridtjof. Hvorfor var denne generøse handlingen så farlig for Harald Wold? Det er jo fordi han er avhengig av å så hat mellom oss nordmenn. Han er avhengig av det for å vinne et valg. For å vinne et valg. Rune, Sara, Fridtjof, Andreas. Som deres statsminister så kan jeg garantere dere at Wold skal bli stilt til ansvar for det som har skjedd med dere. Ja, jeg har forstått at det er Tangen som etterforsker saken. Nei, vet du hva? Det er bare ikke godt nok. Jeg skal snakke med henne allerede i morgen. Vi har bevis på trusselen, og de har dere allerede sett. Hvis det skjer noe mer med den familien, så kommer jeg til å holde politiet ansvarlig.
hun sett øynene hans? Han hater meg. Han hater ikke det personlig. Han er bare redd for å miste det Norge han kjenner. Sånn. Привет. Привет. Я думала, что ты кучей покупок вернешься. А я не за покупками ходила. Смотри. А это что? А, в местной больнице была, новые друзья показали мне, где это. Это что, мальчик? Ну, пол пока сложно определить. Мне кажется, что мальчик. Тогда он похож на Ясперберга. Нет, он красивей. Вот. Ой, это очень красиво. Вот тут только кое-что нашли. Странно. Вот видишь? Непонятно, что это. Доктор сказал, что завтра посоветуется с другими врачами. И сказал прийти утром. Hvordan går det? Forbausende bra. Skal du noe sted? Ja, jeg skal på et møte, så jeg er litt sent ute. Det kan vente, da. Kom. Du blir hjemme. Ha det! Har du med deg alt? Politiet har besluttet å gjenåpne etterforskningen av trusselen mot din klient. Så flott. Hva er begrunnelsen? Den offisielle forklaringen er at det har dukket opp nye bevis. Og din forklaring? Er at ledelsen har sett det lille TV-stuntet ditt. Jeg håper du er fornøyd. Ikke før familien til Spartak får politibeskyttelse. Det kan ikke du som advokat kreve. Jeg kan vel kreve at truslene mot familien hans blir tatt på alvor når jeg blir syremerket for å forsvare han. Greit. Jeg skal søke beskyttelse. Вы уверены, что не знаете, что это? Конечно, нет. Что это? Похоже на ампулу, изготовленную из стекла или силикона, но что внутри, я не могу вам сказать. Но как это могло в меня попасть без моего ведома? У вас на тазовой кости с левой стороны есть небольшой разрез. Покажите. Вероятно, так ее и поместили. Я думала, что это только царапина. Вы можете удалить это без риска для Любы и ребенка? А ты о чем? Без какого риска? Мы можем удалить ампулу. Но похоже, что к ней подключено какое-то микроэлектронное устройство. Кроме того, она покрыта тонким слоем вещества. Вещество? А что за вещество? Какое устройство? Ну, успокойся, мне нужно время обдумать. А мне не нужно время, чтобы подумать. Я хочу это вытащить прямо здесь и сейчас. Люба. Ты понимаешь, что это может нанести, Люба. это может нанести вред нашему ребенку? Ты... Мы обсудим это дома. Ты не понимаешь, что у меня это... Что ты знаешь об этом? Они мне засунули эту штуку в груди, когда я была без сознания, да? Я не знаю. Врешь. Почему ты тогда не дала врачу сейчас ее удалить? Потому что я не хочу рисковать. А, то есть ты знаешь, что это было опасно, да? Я ничего не знаю. Зашибись. Тогда нам не о чем беспокоиться, я значит возьму ее. Перестань. Целую дырочку сейчас себе удалю ее. Перестань. Это ампула с ядом.
на дистанционном управлении. Она может лопнуть. Ею управляют с мобильного телефона. Почему? Я не могу этого сказать. Но это очень опасно и для тебя, и для ребенка. Hør på meg, Spartak. Politiet kommer for å beskytte dere. Ok, ha det. Hvor har du vært hen? Jeg måtte hjelpe en klient. Jeg har en overraskelse til deg. En overraskelse? Ja. Hva er dette? En ferietur til Washington DC for å besøke slektningene dine. Når? Neste fredag. Jeg har funnet ut hvor de bor. Så spennende, da. Hvor lenge har du egentlig planlagt denne ferieturen? Jeg burde kanskje fortalt det litt tidligere. Men hvor lenge? Siden Ingrid døde. Jeg skjønner. Så da er det ikke bare en ferietur. Jeg tror ikke Norge er trygt for oss å være i akkurat nå. Så du har bare latet som du er avslappet? Hør her. Det er ikke trygt her i landet så lenge Jesper er statsminister. Og det blir ikke noe tryggere hvis vold vinner valget. Da har du jo selv fått merke. Vi har jo et ansvar for Andrea også. Det er Condip-konstruksjonene, de eldste av dem. Jeg visste ikke det. De er jo grodd fast i havbunnen. De er 9 fotballbaner store nederst i sokkelen der. Så de skal kappes av. Og så settes det på et dekk med vindturbiner, for disse er kraftige nok til å tåle det presset. De nyere konstruksjonene, de skal klargjøres for å motta CO2 som skal pumpes ned i havbunnen. Når tenker du at vi kan komme i gang? Sånn som det er tenkt nå, så er man i gang i begynnelsen av november. Takk. Det er ikke ofte jeg får mulighet til å gå en så fin tur lenger. Hvorfor vil du vente til etter valget? Nei, det er politikk. Først må EU-styrkene ut av Norge, og så kan vi starte demontering. Men EU kommer jo aldri til å bli fornøyd. Nei, det gjør tydeligvis ikke du gjør det. Det er bare at jeg er usikker på om du kommer til å vinne valget. Og da blir dette nok en sånn fin sak hvor man prøver å redde planeten, som bare koker ut til ingenting. Men vi kommer til å vinne det valget. Og når vi gjør det, så kommer du til å få en telefon med tilbud om å bli klimaminister. Ja, det høres ut som en bestikkelse. Det er ikke det. Du er veldig smart. Du sier ting rett ut. Folk stoler på deg. Det er kanskje akkurat det vi trenger for å vinne det valget. Det høres i hvert fall ut som en bestikkelse. Nei, det er ikke det. Jeg mener det. Det høres sånn ut. Ok, unnskyld. Det der går ikke. Du skjønner jo at ikke du kan tilby meg verdens kuleste jobb, og så prøve å kysse meg. Det blir Nei, det blir feil. Det blir som å kline med faren sin. Det går ikke. Er det du som har bedt Oddbjørn Haugen om å starte Merk dem? Nei, jeg har ikke bedt Oddbjørn Haugen om å starte Merk dem, men jeg har kjempet i lag med han i Fritt Norge og vet hvor opptatt han er av rettferdighet, og at profitørene skulle få sin fortjente straff, men dessverre så ble det ikke sånn. En ny sjokkmåling viser at et flertall i folket foretrekker Harald Wold som ny statsminister framfor Jesper Berg. Wolds påståtte kobling til aksjonsformen Merk dem synes ikke å ha påvirket hans popularitet i negativ retning, snarere tvert imot. Så Merk dem, det er et fortvilt uttrykk for det raseriet som folk kjenner over den urettferdigheten. Og derfor er det Jesper Berg, og det er ingen annen enn Jesper Berg som er ansvarlig for Merk dem. Skammer seg ikke engang.
Det Fridtjof du bør ta avstand fra I denne saken, ikke vold. Folk ønsker ikke å identifisere seg med de syreofrene. Av de velgerne som enda sitter på gjerdet, 70% mer enige med vold enn deg når det gjelder profitører. Det her en typisk reaksjon. De fortjener å få etset vekk trynet. Du har gjort vold mer populær. Nei. Dere har gjort vold mer populær. Nå skyter du på budbringeren. Ja, fordi den budbringeren lagde en kampanje på nettet som heter Merk dem. Men den kampanjen starter vi for å hjelpe deg. Vi kunne ikke vite at noen gærninger skulle begynne å kaste syre på... Ivar, du har den jobben her fordi du sier at dere forstår hva folk tenker og gjør. Det ikke vår feil at vold har vist seg... Vet du hva, jeg begynner å bli veldig lei at du fraskriver ansvar. Du startet det, du fikser det. Du den som vender seg vekk, eller du den som går imellom og sier stopp? De færreste tør å si stopp, fordi de redd. Vi I Samlingspartiet ønsker å være dem som sier stopp. Vi vil ha rettferdighet for alle som bor I Norge. Ingen skal føle seg ekskludert. Blir du overbevist? Vet du hva, det trengs ikke, fordi jeg allerede overbevist. Så bra. Sett deg ned. Du, Elena her? Nei. Hun I Bodø sammen med sønnen vår. Ok. De besøker foreldrene mine. Men hva tenkte du på? Ja, jeg blir borte en periode, så vil jeg bare si fra personlig. Blir du borte lenge? Lenge nok til at jeg mener at hun bør få seg en annen advokat. Så synd. Ja. Vi jo veldig imponert over måten du har håndtert saken til Sokolov. Ja, det jo oppgaven vår å verne om de sårbare I samfunnet. Hilde, vi kunne virkelig hatt bruk for det her. I partiet. Som rådgiver? Nei, som politiker. Du vil kunne få en større plattform å kjempe for rettssikkerheten på. Som vår juspolitiske talsperson. Wow. Altså, det skulle jeg virkelig gjort, men jeg kan ikke. Det rett og slett av hensyn til familien. Jeg nødt til å dra. Ok. Bare sitt der. De borte. Nå venter jeg. Du vet hvordan du gjør det? Men nå... Bra! Du får ikke plass til den her, Andrea. Men jeg lovte treneren min å gjøre egen trening før Norway Cup. Vi kjøper en ny når vi kommer frem, vet du. Ja, ok. Du, vi må jo fortelle at du ikke kommer hjem til Norway Cup. Vi kan vente til vi kommer frem. Nei, vi kan ikke vente lenger nå. Andrea, kom her litt. Hva det? Vet du hva merk det er for noe? Ja, de som blir syremerka. Men før det så blir de advart. Hvordan da? Se her. Nei. Spartak. Kjenner du han mannen? Klokka 9:30 I kveld fikk brannvesenet melding om kraftig ildutvikling I huset til en russisk fagforeningsleder. Et barn sendt til sykehus med alvorlige brannskader. Politiet utelukker ikke at brannen kan være påsatt. Brannvesenet melder at den har kontroll over brannen. Spartak, går det bra med sønnen din? Han har brannskader over hele kroppen. Hvordan kunne noe sånt skje? Det det vi her for å finne ut av. Men dere hadde politibeskyttelse. Politiet lover meg beskyttelse. Hva dette, en svikt I rutinene? Jeg skal sjekke. I mellomtiden vil jeg gjerne høre hva Sokolov har å forklare. Mistenker dere han for noe? I utgangspunktet ikke.
Bra. For min klient svarer ikke på flere spørsmål, for dere avhører de som har truet familien hans tidligere. Du skulle ikke provosere dem. Jo, for ellers retter de etterforskningen mot deg for å slippe å forklare mangel på politibeskyttelse. Men jeg trenger virkelig de forsikringspengene. Men de vil du få. Hva er det du er så redd for? Vet du hva? Det er min skyld at brannvarslene fungerte ikke. Hva mener du? Jeg tok batteriet ut og puttet inn i artiumsinnlegget. Jeg trenger virkelig de forsikringspengene for å betale alle regninger. Ok, nå skal du være her og ta deg av familien din. Så skal jeg ta meg av politiet, ok? Greit. Takk. Kan en etterforskning avsløre om brannvarslene har fungert eller ei? Nei, i beste fall så finner de resten fra brannalarmen i aska. Hva med batteriene der? Finner de de? Ja, det er mest sannsynlig at man finner batterier, men det hjelper jo ikke. Det går ikke an å bevise om de var flott. Компромат доставили. Прекрасно. Но только давайте использовать аккаунт электронной почты, о которой мы договорились. Хорошо. Я попросила Кальнетиса перенести военное учение ЕС, которое планируется летом на Балканах. Зачем ты позвонила? У меня есть вопрос. Вопрос означает возражение. пуля, которую вы поместили в Любу. Не волнуйся. Как я могу не волноваться? Это всего лишь гарантия. Вы должны изнять ее до того, как начнутся роды. Нет, это невозможно. Как я смогу потом тебе доверять? Вы можете переместить ее в меня? Не, ну я не могу отправить команду в Норвегию до того, как мы выиграем выборы. Мы можем приехать в Россию? Не, Ирин, не говори глупостей. Ты что, хочешь, чтобы вся Европа засомневалась в союзе любви без границ? Просто сделайте так, чтобы мы остались довольны результатами выборов в Норвегии. И тогда мы сможем удалить ампул. Может, ты мне теперь объяснишь? Я имею право знать, почему они меня трогали, почему они трогали нашего ребенка. Они хотят, чтобы я кое-что для них сделала. Что? Лучше тебе не знать. Ну, это моя жизнь, я имею право знать. Это наш ребенок. Я веду жесткие переговоры с европейскими политиками. Ты шантажируешь их? Люб, пожалуйста. Ты делаешь это от нашего имени? Ты используешь любовь без границ? А зачем мы летим в Брюссель на следующей неделе, в понедельник? У меня там встреча. По конференции о правах человека? А это тоже. А ты не понимаешь, что они отравляют нашу жизнь? Они рушат нашу семью. Они убивают ребенка нашего. Но я это делаю ради нас. Ради тебя, ради ребенка. Вообще не верю. Вранье это все.
правда. Ты даже не представляешь себе, на что я пошла, чтобы вернуть тебя из Москвы. Ты себе этого не представляешь, ты не понимаешь этого. Прости. У меня кроме тебя и ребенка никого нету. Прости. Ничего нет. Прости. Прости, пожалуйста. Прости, пожалуйста. Я тебя очень люблю. Очень. Ryssland har ju aldrig innrømt sitt militære nærvær i Norge under okkupasjonen. Der fikk jo til og med EU-toppene til å benekte det. Dette er jo typisk. Sannheten er jo krigens forståelse. Men dere som var med i frigjeringskampene, dere vet jo hva jeg snakker om. Altså, dere vet hva det vil si. Kjempe mot russiske elitesoldater. I dette området her, så hadde vi jo trefninger med Spetsnaz hver natt. Her er et spørsmål fra en Trond H. Har du noen gang drept en russisk soldat? En gang så fant vi en russisk soldat på bredden der. Har du kjent ham lenge? Ja, 2-3 år. Ble dere venner? Ja, vi gikk jo mye turer sammen. Ja, vi ble kanskje et slags venner, ja. Oskar Strømmen her. Det er en stor gruppe mennesker som har samlet seg foran sykehuset. Har dere oversikt over? Ja, det er under kontroll. Bli bilen over. Det er mottatt over. Begynner å bli opphetet stemning her nå. Kan dere komme med støtte over? Det er stygt å tenke sånn, men sånn som han ser ut nå, tror du han klarer å holde på tilhengerne sine? Nei, det er nettopp det vi ikke tror. Men mye avhenger av hva du gjør nå. Hva tenker du på? Det skjønner du. Du ba meg om å rydde opp, så vær så god. Resten må du gjøre selv. Harald Wold er vennen min, derfor er jeg her nå. Harald og jeg, vi sto side om side i frigjøringskampen av Norge, så jeg vet bedre enn noen andre at Norge ville ikke vært et fritt land i dag hvis det ikke hadde vært for Harald Wold. Og jeg skjønner veldig godt at dere er sinte, men vi må ikke vende det sinne mot hverandre. Harald, han er en mann som sier ting rett ut, og det har gitt han mange venner. Det har også gitt han mange fiender. Men folkene i Merk dem-kampanjen, de er ikke en del av det fiendebildet. Så det er veldig god grunn for oss til å anta at dette som har skjedd med Harald, det har skjedd på russisk initiativ. Mamma, vi drar i kveld. Ja, jeg vet det, vennen. Skal du ikke pakke ferdig? Jo. Plass i kofferten din. Den er alt for tung. Det var min skyld. Hva da? Spartaks sønn. Du forsøkte å hjelpe han, Hilde. Jeg har ikke lyst til å være et sånt menneske som rømmer og lar andre i stikken. Det hjelper jo ikke Spartak om det samme skjer med oss. Men hvem er de da? De som ikke kan rømme? Hva skjer med de? Når ikke vi engang tør å kjempe for det vi tror på. Vi har forsøkt til det. Vi har prøvd å forhindre symptomene, men jeg har lyst til å endre hele premisset. Jeg har lyst til å gjøre noe politisk. Jeg har lyst til å hjelpe Bjørnstad. Politikk det endrer politikerne mer enn det endrer samfunnet.
stoler ikke på meg. Hilde, du er den eneste personen jeg stoler på. Jeg vil ikke reise. Jeg kan ikke.